genen besked etter pipeto. Ja. Ja, det Perri her. Jeg hørte at du skulle på hyttetur som er vanlig deg. Så tenkte jeg bare spørre om jeg kunne bli med, for at det ser jævlig kult ut. Jeg kjører ikke så mye i Oslo noen dagen, og så... Så jeg kjøpte en ny badeshort, så jeg kan sjekke ut. Men bare ring meg opp inn senere, så du hører her. Ja. Jeg snakket med Perri tidligere, og han var egentlig ganske keen på å bli med for å teste den nye badebuksen sin. Men det er alltid så stress å være på turen, Perri. Jeg gidder ikke be Perri, for jeg holder liksom Perri utenfor. Du vet jo hvordan det blir med ham. Ja, det Perri her. Jeg prøvde å ringe Henrik nettopp, men han tar ikke telefonen. Jeg bare løp på den hytteturen, altså om jeg kunne bli med. Hvis det ikke er plass i bilen, så kan jeg bare ta bussen, liksom. Det er ikke noe stress. Og så hvis det ikke er sengplass, så sover jeg bare på sofaen eller går over. Men bare ring meg opp igjen senere. Norge, hei. Kanskje jeg er liksom best i verden på akkurat det her. Kan holde. Det er jo folk på 80 år som får barn og sånn, da. Ja, det er jo det. Ikke det. Jo, det er det. Og dudes på 80 som får barn med liksom jenter på 26. Jeg tror du kan skru av ovnen, også. Ja, potetene så ganske crisp ut. Ja, de er ganske crisp. Potetene blir jævlig bra, da. Ja, jeg så det. Det jeg kan gjøre er å skru ned til 100 grader. Gjør det. Det er et klassisk. Yes. Jeg kjøpte masse. Jeg har kjøpt 20 pølser. Nice. Og 20 hamburgere. Voilà! Hvorfor har du ikke med deg geologhammeren? Nei, jeg burde hatt den. Hva skiller den fra en annen hammer? At den mye hardere. En vanlig hammer, hvis du hadde brukt den på steinen her. Sånn, så hadde du fått masse splinter inn i øynene. Mens med geologhammer. Så hadde du bare chillet maks og bare spredt opp stein. Ja da. Henrik, den her da. Hva bruker du? Et som jeg kan spise. Ja. Det er fint, synes jeg. Jo, jo, jo. Ja, det her. Det er smidt. Kan du spise? Ta de da! Hei, Jan. Det Perri her. Hadde dere skulle på hyttetur på Kjømme. Jeg googlet litt faktisk og så det var en jævlig kul bunker og litt sånn ting vi kom sjekket ut. Så jeg prøvde å spørre deg om jeg kan bli med. Men da ring meg opp igjen hvis du får tag i de andre eller ja. Ha det. Jeg har liksom ikke lyst til å ta på meg jakke nå. Men jeg har en veldig god plan for det her. Og det for eksempel, hvis man hadde hatt en ball og spilt ensbretten 10 minutter, så hadde man liksom... Da hadde det kokt av det. Jeg så en ball nede ved et gjære her nede på en av Men da går man her og låner den etterpå.
kjører til skateparken. Jeg helt meg, jeg digger det. Men du går an å svinge til venstre her da. Ja, det går. Og parkere ja, denne på det legendariske spottet vårt. Ja, men da må vi gå ned da. Det er bedre å bare ha bilen i parken. Orker ikke gå. Bjørn orker ikke gå. Det er jo overraskende at Bjørn kjørte på. Men parker her da. Da bør du ta en spansk en her da. Prøver du å si at... Nei, men du kan kjøre rett gjennom her. Ja, du kan det. Jeg digger den, jeg, ass. Hvis det var dritig. Det var stressende, eller?